Stavanger, the most beautiful city in the world. Dersom du overhovedet ikke tenker på temperaturen, så er jo ikke været i Stavanger så verst i dag. Det blir mye sol, men se hvor kaldt det er. Jeg kunne ikke ha noe nyte av solen når det er så kaldt. Og kulden skal fortsette i morgen også, det skal solen også gjøre. Og så på torsdag, da blir det varmt igjen, eller i hvert fall varmere, og så kommer regnet tilbake. Så det er bare to sånne unormale hverdager med sol og iskaldt vær, så er normalen tilbake igjen på torsdag. Så fortvil ikke. Det blir sånn som det pleier vær i Stavanger ganske snart. Jeg har en riktig god tirsdag. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal TV i hver region. Det er hetenskap! Og det er hetenskap! Hetenskap, folk! Nå begynner det stige her oppe! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut uten å fæsen til. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade. Sleng ikke gulrot opp meg.